Bare blir fjes å se da Rema 1000 Sjøkamp åpnet denne uka. I løpet av to uker i sommer skal 200 barn og unge ha sjøen som base. Her i forrige uke så slutta jo skolene, og foreldrene jobber fortsatt 1-2 uker til. Og da ønsker vi å gjøre et alternativ for barnefamiliene, så at de har muligheten til å melde seg på skolen her, så det blir enklere for familiene. Dette er første gangen Rema 1000 arrangerer sjøkamp, og det er ingen tvil om at dette er populært. Det her er jo helt heilig. Jeg har tre barn som alle tre har elsket å være på sjøkamp, og nå kan vi tilby det til en massevis av folk i Asker og Bærum i denne omgangen. Og det er jeg veldig glad for. Så vi håper at dette blir så stor suksess at vi kan gjøre det mange andre plasser i tillegg. Vi har jo tenkt at blir dette her en suksess, og det tror jeg absolutt det blir, så skal vi ha sjøkamp igjen neste år. På åpningsdagen var også fiskeriministeren til stede. Hun roser Rema for initiativet de har tatt i forbindelse med sjøkampen. Det er en fantastisk idé, og det er tydelig at ungene her storkoser seg. Og så har de i tillegg fått smake på noe av det beste vi kan ta opp fra havet her i Norge. Det viktigste hvis vi skal få ungene til å spise mer fisk, er jo kanskje å gjøre den fisken lett tilgjengelig. Og der ser vi jo at Rema bidrar på en veldig god måte med at du kan gå der du handler melk og brød, der kan du også finne etter hvert mye god fersk fisk, og det tror jeg er veldig avgjørende for at flere skal spise mer fisk. Vi har kjørt som banan, og så har det vært litt sånn forskjellige øvelser. Denne uka kler jeg meg mest til kanskje vannski. Sånn der vannski og romprister og sånne ting. Romprister og vannski og banan og sånn. Vi har kjørt bananbåt og bada. Og så har jeg vært på banan, og det var jo supergøy. Her kryrer unger, og her skjer det masse spennende, og derfor så synes jeg det var artig å komme ut her og se på hvordan dette initiativet fra Rema er blitt så godt tatt imot. Jeg er fryktelig glad for at vi nå bruker både tida og pengene på det her, fremfor å ha logoeksponering på brystkassa. Det får andre driver på med, og så kan vi ha det artig ut i naturen sammen med norske folk.